Ok. Velkommen til Mannegruppa Ottar podcast. Yes, I... Og i denne episoden her så har vi med en kar som veldig bereist. Det må jeg si. Det en kar som faktisk fyrer i gang med et TV-program nå i mai. Mm. Og da på Viaplay så kan du faktisk se hvordan livet på forskjellige ekspedisjoner rundt omkring. Mm, han har ikke bare vært i Sverige, man tror. Nei, han har vært egentlig overalt. Sahara-ørkenen, Påskeøya, Sentralasia, Tjetjenia, Kaukasus, Krim, you name it. Den lista sikkert lengre enn et vondt år. Ja, det tror jeg på. Og så det også en person som har vært med på veldig mye annet, fra kampsport til... han har drivet med intervjuer også i gamle dager på YouTube, og han har en YouTube-kanal om vikinger, og dette en veldig, hva skal jeg si, opplyst person som har mye historiekunnskap og egentlig kunnskap om det meste. Og hvis du ikke vet hvem det så gjør det ingenting, for at i denne episoden så får du i hvert fall vite alt om den. Og denne ukas gjest Sturla Ellingvåg. Jøy! Og det her blir dritspennende. Dere skal få høre mye mer om ekspedisjonslivet, konsertlivet, kampsportlivet, alt mulig rart som Sturla har vært igjennom om noen få strakser, men vi skal først igjennom litt sponsorer og patrons. Jøy! Og da begynner vi som alltid med ukas Patreon. Yeah. Og ukas Patreon viktig for oss, for at det dem som holder lysa på i lokalet, og har egentlig betalt for alt det vi har av utstyr, basically. Og denne ukas Patreon Alexander Tollerud! Yes, Alexander, han fra Geilo. Ja. Yeah. Og det står også at han fra Korea, her en tekst under. Han har ikke profilbildet på Facebook, så vi får ikke snoka så veldig hardt som vi kunne tenkt oss. Så han har sniket seg inn i Norges landegrenser. Ja, og han spiser opp Geilo med sitt koreanske utseende. Han en flott mann antageligvis. Nå bare sitter vi og dagdrømmer, for vi har ikke noe profilbilde av han. Jeg tror faktisk det han som lager den nye retten i Geilo. Altså i Sør-Korea så spiser du rått. Slanger og alt som og det, jeg tviler ikke på at Geilo har fått noe nytt på menyen det siste. Nei, hvis kebaben der smaker litt annerledes, så det det at den har blitt spiset opp med noen rotter. Kanskje det, noen fisk, råfisk. Men det jo bare bra. Ja, og så hvorfor skal vi liksom sette sånne begrensninger for oss selv? Om det rotte eller om det elg, what's the big difference? Liksom? Det bare putte noen krydder på det, ikke det? Ja, og denne uka så jo han en erstatter for Kong Harald som sliter litt med sykdom om dagen. Ja. Så kongen akkurat nå faktisk Alexander Tollerud. Yes. Han en substitut, og vi veldig stolte av det. Og absolutt. Han kongen av Norge denne uka så for å si det sånn, han blir jo egentlig ikke noe større enn det. Nei, altså, han den største av alle nå. Ja, i denne uka og resten av hans liv også. Den uka han var Patreon, da liksom, det var uka. Det dette han kommer til å fortelle barnebarna sine om. Ja, jeg tror han ble litt sånn halvkram nå i mellomleddet. Ja, han sitter nok nå og god og rød i ansiktet, og med en liten halvstiv ereksjon og koser seg til Mannegruppa-podcasten. Det tror jeg på. Og hvis du som hører på nå, som ikke ble ukens Patreon, men som kunne tenkt deg kanskje bli ukens Patreon og sitte der og glise med en halvstiven, så kan du gå på patreon.com/mannegruppa8ar, og der kan du være med og støtte Norges beste podcast videre. Vi har en hel haug av kameraer nå, og jeg har flere kameraer liggende også, som jeg mangler strømforsyninger på, som kommer snart fra Kina, men de har hatt en sånn feriemåned eller et eller annet i Kina, som gjør at det tar veldig lang tid å få ting sendt derfra i februar. Ellers tror jeg de fleste sykemeldt. Kanskje det noe sånt nå, men i hvert fall, jeg venter på mye mer utstyr som betalt av våre Patreons, faktisk. Ja. Noe også betalt fra min Mastercard. Seriøst. Men nei da, men i hvert fall hvis du har lyst til å sponse oss videre, så det patreon.com/mannegruppa8ar som det skjer på. Hvis du driver en bedrift og kunne tenkt deg reklame sånn at den bedriften din går dritbra, så ta også kontakt med oss, så skal vi ordne deg en bra annonse. Ja. Eller hvis du ikke redd for å miste jobben din, så bare inviter sjefen din til å bli medlem av Mannegruppa 8 her. Kanskje du får sparken, kanskje du får fast stilling. Ja, hvis vi promoterer bedriften, så får du i hvert fall mange flere treff på alle plattformer som der ute, og kanskje til og med mange flere kunder, og kanskje til og med blomstrer opp, sånn at du blir promotert til en ny posisjon. Det blir Red Panty Night hjemme hos deg med dama di. Alt egentlig kan gå bedre hvis du bare nevner Mannegruppa 8 her for sjefen din, og si det at det her bør du kjøpe annonse. Do it.
Og det har gameon.no gjort. Ja. Og der går det så det suser takket være mannegruppa Ottar. Og hvis du som hører på nå kunne tenkt deg å kjøpe noen fete gass- eller luftvåpen, eller turutstyr, eller ammunisjon, eller blinker, eller whatever det skulle vært, telt, sånn der duk, fjellduk, det trenger du hvis du skal sitte ute og skyte dyr, for eksempel, og være fullt kamuflert og være varm samtidig. Alle de tingene har dem på gameon.no, og der får mannegruppa Ottar-medlemmer 15% avslag hvis de bruker kodeord Ottar2020 når de bestiller på gameon.no. Do it. Ellers så er vi spandert. Vi er jo det. Spandert. Ja, vi har jo fått mye rart spandert på oss. Men vi er sponset av Drøbak Parkettsliperi. Yes, du riper, vi sliper. Du finner det på Facebook og drøbakparkettsliperi.no. Ja, ikke kapa, men drøbakparkettsliperi.no. Helt riktig. Ja, så er vi sponset av stoutbarber.no, som også har lokaler på torget i Tønsberg. Stout Barberstue heter de der. Og de har også nydelig flotte skjeggprodukter, i tillegg til at de er helt rå til å barbere skjegg. Mm. Akkurat nå har jeg tatt mitt selv, men jeg pleier å være enda mer porno enn dette når de har tatt det. Det er sant. Du ser jo akkurat nå, så ser du helt jævlig. Det ser som en utligger nå. Det, sånn, det var mange utligger der ute i stedet når jeg gikk forbi, som bare, hei gutta, hvor skal du da? Trond! Og så de trodde at jeg var utligger, liksom. Jeg bare, hei. Som å kaste en bever i trynet på deg. Ja, det ser som noen at dyr har flytt inn i trynet på meg og dødd. Ja. Akkurat nå. Så, men når jeg drar på staut, Da er det damer som løper etter meg, ikke utliggere. Ja, da får du jo det fitteglyseriet med en gang. Da. Så det er der man må gå hvis man skal trimme skjegg. Ja. Og hvis du for eksempel har en veldig dyr strømregning, så går du på strømvalget.no. Ja, det er ganske tjukke hud hvis du ikke går inn der. Da. Ja, for da taper du mange tusen hvert år som du kunne brukt på for eksempel stelle skjegget ditt. For eksempel. Eller hva som helst annet. Dratt til Amsterdam for eksempel og festa. Du kan bruke de penger på hva som helst, men det er snakk om at det er mange tusen i året som du kan spare på å velge riktig strømabonnement. Ja. Og for å finne ut av hva som er best der du bor, det er forskjellige strømleverandører som har forskjellige priser akkurat der du bor. Noen kan for eksempel være billigst i Sør-Trøndelag, mens andre kan være billigst i Kristiansand. Mm. Og så har det også litt sånn som, det er litt sånn som et mobilabonnement, at bruker du så mye strøm i måneden, så kan det være dyrere der enn det er hos en andre. Så gå på strømvalget og få oversikt der over hvor det er billigst, så sparer du de penger. Kan du eller bruke de til å spandere en øl på meg eller Aron eller Sturla. Ja, det synes jeg. Ja. Og da er vi vel nesten gjennom alle sponsorene, er vi ikke det? Er det noen jeg har glemt? Nei. Nei, jeg tror ikke det heller. Nei, da skal vi rett og slett snakke mindre om sponsorer, og mer om historie, ekspedisjoner, konserter, sa jeg det? Du sa det nå. Ja, kampsport, alt mulig rart skal vi prate om nå. Jeg gleder meg. Så det er bare å sette seg tilbake og sprette en øl. Kai Eriksen har kanskje vært en av Norges minst populære menn de siste dagene. Han er nemlig grunnleggeren av mannegruppa Ottar. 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 Jeg har begynt å gi oss selv veldig mye applaus om dagen, men jeg synes vi har fortjent det etter sånn 100 episoder ut i en podcast. Ja. Så det, men i dag så er det ikke oss det skal dreie seg an. I dag så har vi fått besøk av Sturla, og velkommen til oss. Tusen takk. Et ukristelig tidspunkt å komme hit på en søndag, altså, men... Ja, du synes det var tidlig å komme hit sånn i halv tre tida? Ja, nei, altså, jeg var på konsert i går da, på godt gammelt band, men de har jo så mye konserter, tre band samtidig, og faen, vi må jo starte tidlig, så det ble en ganske bra... Det ble fuktig kveld. Jeg stod i morspitten da, i Testament-konserten, og... Du gjorde det, ja. Folk er så snille nå, altså disse nye, unge mennene som kommer etter oss som er litt eldre. Det er, folk smiler, og du faller på bakken, og så skal alle hjelpe deg opp, og det er liksom ingen som blir sinnet. Jeg er ikke helt vant til det, ja. Ja, for før så ble man tråkket på i morspitten hvis du trynet. Ja, og i sommer så var jeg på Tons of Rock, på Slayer-konsert. Og det var fantastisk, herregud, de gutta der. Akkurat oppe i Norda?
Tonsil Rock. Tonsil Rock her i Oslo. Oh, ja, okay, okay. På Ekeberg. Ja. Og så og da hoppet jeg også inn i morspitten da. Og da var jeg barbeint og jeg bare gjorde sånn som i gamle dager. Og morspitt er jo bra trening hvis du holder på med litt grappling for eksempel. Så da kom det sånn der jippling på 20 år opp i trynet mitt. Og så holdt opp et par sko. Og hadde funnet noen sko sånn ta på deg sko. Okay. Jeg stod barbeint, ikke sant? Det var litt gjørme. Så folk er så snille at jeg blir jo det blir nesten litt rørt. Jeg husker jeg var på morspitt en gang. Ja, da hadde jeg hatt konsert selv faktisk. Jeg jo gammel rapmann, egentlig. Ja. Og da etter konserten så var det en DJ som spilte, og da ble det morspitt. Det var egentlig bare artistene som hadde spilt, som hadde morspitt. Jeg tror det var meg og broderen og Johnny og Onkel P og sånn. Men da hoppet vi så fælt at jeg ble sykemeldt en uke etterpå. Og det var ikke på grunn av at jeg ble hoppet ned, det var på grunn av at jeg ble så størl, for på den tiden så var jeg ikke så vant til å trene. I hvert fall ikke å hoppe da. Så når jeg hoppet så jævlig, så det ble en uke med sykemelding, ryggen bare stivnet opp. Og så jeg vet ikke hvordan det hadde funket nå i en alder av nesten 40 år med morspitt på meg altså. Nei, men vi blir jo eldre, men vi blir jo smartere, blir vi ikke det da? Jo da, altså, trener vi vel kanskje, eller jeg trener hvertfall mer nå enn hva jeg gjorde når jeg var 20. Det gjør jeg også. Kanskje hjelper litt ja. Grann. Så, men du har et TV-program upcoming nå i mai, er det da det starter? Ja, det er litt morsom historie. Altså, jeg har egentlig, jeg lever av historie da, det liksom min lidenskap, men, ja. Men jeg ser på meg selv som litt sånn historieforteller, jeg samler på kule historier. Mm. Det blir jo noen hvis du reiser litt rundt og opplever litt ting da. Ja, for du er ganske bereist av deg. Jeg har alltid hatt det som sånn lidenskap da, så har jeg liksom greid å kombinere det med faktisk et levebrød. Mm. Jeg møtte litt tilfeldig gjennom noen sånne kontakter som jeg har kjent i flere år borte i LA. Så møtte jeg på en svenske som jeg visste ikke så mye om han egentlig, var en kamerat til meg, som sa han her må liksom møte, han er en bra kar og han liker vikinghistorier og jobber med noe, jeg visste ikke helt hva. Så tenkte jeg, da møtes vi da på The Den i West Hollywood, og så tenkte jeg, det her gjør jeg bare fordi... Jeg skal liksom være hyggelig mot Marius. Han vil jeg skal møte, han er Glenn. Men så sitter jo Glenn og hører på, vi snakker litt om vikinger og sånn, så sier han etterpå, du skal få møte Peter. Peter Stormare. Såpass. Så tenker jeg liksom, Peter Stormare, faen, det er jo, han er bare bad guy. Så mange filmer, Fargo liksom, jeg glemmer ikke sluttscenen i Fargo, når han står og stapper ned kroppsdeler i sånn der. Stemmer det. Ja. Så møtte han, og de har nytt vikingprogram da. Så det er dette som kom på Viasat, og det handler om vikinger i Amerika. Og jeg skulle bare være med i en eller to episoder, og snakke litt om vikinger liksom. Men så har vi funnet sånn tonen, så nå har det jo blitt to sesonger, og jeg er vel med i nesten alle episodene. Og sesong 3 skal vi ta opp til høsten, og da har jeg en sånn forskningsekspedisjon, så jeg skal liksom finne en vikingbosetning i Amerika, som ja. Helge Ingstad ikke fant. Sykt! Så, ja, så da blir det moro, for det hele tredje sesongen skal jo handle om det da. Ja. Så starter vi Explorers Club i New York og reiser oppover da, så det blir sånn... Men er han med på alle episodene, eller? Altså, det er jo han som finansierer det hele egentlig, og han er jævlig vikinginteressert. Og i Sverige så får han jo spørsmål hele tiden, men passer seg litt, for ja. Liksom, vikinger, og de spør sånn nazistspørsmål hele ja. Tiden til henne, men det er bare det at han er... Han er veldig vikinginteressert, og det er jo bra å være. Det er jo røttene våre, og jeg jobber jo med det. Så ja. Jeg synes det bare er bra. Hvordan er det du kom inn i det med vikinger? Da? Når er det fascinasjonen startet, og hvordan har du studert for å få den kunnskapen du har nå? Jeg har alltid hatt litt sånn klisterhjerne på tall. Så jeg tror det er litt derfor, for det liksom, når jeg begynner å lese litt, og sånn, så sitter og da plutselig så skjønner jeg sammenhenger. Hvorfor har vi ukedagene våre etter vikingguder, for eksempel, ikke sant? Ja. Jeg visste ikke at de var etter vikingguder. tyr på tirsdag, Odin og torsdag, og så Frigg er fredag da. Herregud. Så, og lørdag er badedagen, for altså, Laugardalen, det var ja. Da vikingene bada. Så det er jo egentlig bastedagen da. Ja. Så det er masse sånne ting som jeg synes er litt sånn spennende og fascinerende. Men det er sikkert jævlig nerdete da, men det blir mange gode opplevelser av det. Ja, sykt. Men månedene, er det latinsk, eller? Ja, det er romertiden. Det er romertiden, ja. Ja, så, men det er klart det er masse som er fra gammelt, da. Ja. Det er jo liksom 60 sekunder og 60 minutter er jo fra sumerne. Det er jo mange tusen år tilbake. Faen, så sykt. Det er jo liksom, vi bruker det hver dag, da. Jeg synes det er kjempebra at vi hyller disse gudene, ja. Og gave, det å gi gaver, bursdag, jul og sånn, det er jo også en arv, akkurat som juletre fra gammelt, da, ikke sant? Ja.
Og det var jo gavesamfunnet. Det å gifte seg og gi gave, det er jo samme ordet opprinnelig. Ja, gift, gift. Ja, og ta gift også. Ja. Ja, du tar vel litt gift når du gifter deg. Ja, ja, ja. Uansett om du er mann eller dame, så er det jo en slags offring da. Du må jo svelge altså. Kameler daglig liksom. Ja, jeg må bare si om Petter, han er jo en fantastisk kar altså. Han er jo nesten 70 år. Ja. Har du sett han i nyeste videoen til Lindemann, han i Rammstein? Nei, egentlig ikke. Vi i sommer så skal vi ta opp, vi avtalte i august, så skal vi reise bort til Maine i USA og lete etter noen vikinggreier. Og så ble det utsatt da. Petter sendte meg en mail og sa, nei, han fortalte meg at jeg har kommet opp noen greier med Rammstein i Kazakstan. Så han skulle være med Rammstein til Kazakstan da. Og så hvis du går inn, altså dette, Lindemann er jo en ganske voldsom kar fra Rammstein, ikke sant? Ja. Jeg elsker folk som produserer, og drar folk ut av konformiteten, disse rammene, og liksom ingen grenser. Ut av komfortzonen, mener du? Nettopp. Mm. Og gjerne langt ut også, det blir skikkelig røsket. Og jeg har alltid likt Rammstein. Mm. Hvis du kan ikke se på YouTube, du må gå på Vimeo for å se usensurerte videoen til Lindemann. Okay. Men det er advart altså, hvis du gjør det. Ja, den er heavy. Ja, start med Knebel, og søk på det på Vimeo. Knebel og Lindemann, så kommer det noen voldsomme greier. Det er sånn som passer. Det er skikkelig bra greier, altså. Men Steh auf er vel den... det er to videoer da, med han Petter Stormare. Ja. Og... de er på kazakhstanske stepper, og det er krigere, og det er jævlig kult hest og sverd. Og ja. det er skikkelig bra, altså. Det er jo litt det jeg forsker på også, da, med DNA og sånn, for det er jo mange som kommer av nordmenn. Alle vi har masse slekt i Sentral-Asia. Men hvordan, jeg tenker på hvordan bakgrunnen er det du har, du noe utdannelse og sånn innenfor, eller er det ren passion som driver deg til det? Nei, jeg har tatt utdannelse som historiker, da. Har du det? Ja. Jeg stoppet på master, har ikke noe behov for noe mer. Hva heter den utdannelsen her? Det er master i historie. Master, ja, ikke sant? Det er første vi har på her som har master i historie, Aron, er det ikke det? Det er heftig. Da kanskje du kan fortelle litt om... jeg var og sjekket på DNA Heritage. Er det du tror du på, eller? Ja, det er en av disse som er bra. Ja, nei, jeg sjekket, så fikk jeg svar tilbake. Da var jeg så å si 100% norsk, men jeg har 1% inuit, altså Eskimo. Ja, ikke sant? Ja. Så jeg lurer på hvem i familien som enten ble voldtatt eller voldtok på den tiden der, sånn, for det har vært jævla lenge siden. Når vi snakker om Aron sin sånn test, så var det sånn at Aron, altså på MyHeritage så kan du finne andre som er i sånn cirka samme familie da, som har veldig lik DNA. Og da forteller Aron meg en gang at han har finnet en dude og pratet litt med på Facebook da, som er samme familie, og svær dude og den vikingen og sånt, når vi snakker om vikinger også. Er det en brother from another mother? Liksom? Ja, altså liksom, og selvfølgelig så drar jeg til syden, til Egypt faktisk, der er jeg hele tiden. Elsker varmen. Jeg har sett noen bilder derfra, det ser bra ut. Ja, deilig, og så treffer jeg på en dude, han ser jo jævlig viking ut, da mener jeg liksom 2 meter høy, kanskje 120-130 kilo, da mener jeg monsterstor liksom. Ja. Sånn som du ser skuldra stikker ut av flysetet, de monsterskuldra. Og ikke bare sånn at han ser muskelsvær ut, han er svær uansett om han ikke hadde hatt muskler, så hadde du lagt merke til den duden her da. 30 centimeter langt skjegg kanskje, svær dude liksom. Og så begynner vi å prate sammen da, for vi ser jo begge to på hverandre at vi trener. Og så jo mer vi prater, jo mer venner blir vi da. Og da forteller han meg sånn plutselig ut av det blå at han har vært på MyHeritage, og da traff han en dude, og han heter Aron, han drev med kampsport og sånn, og så viser det seg at det er liksom en av mine nærmeste venner, så er det, og det er vel nesten, jeg vet ikke hvor langt ut i slekter det er, men det var vel ganske tett, var det ikke det? Det var ganske tett. Var det sånn 2/4 cousin removed eller noe sånt? Ja, altså, jeg tror det var, jeg vet ikke hvor mange prosent vi hadde likt eller noe sånt, men det var en del. Ja. Plutselig så bare, hei, har jeg familie her liksom. Men han er amerikaner eller? Nei, han er norsk. Og han er norsk, ja. Norsk faktisk. Ja, han har noen amerikansk familie også, faktisk han. Altså. Vi har noen felles der også. Ja. Det synes jeg var helt sykt. Altså, det er så utrolig rart at du møtte han i Egypt. Ja, og så ble jeg skikkelig god kompis med han. Det sykeste er at vi skal faktisk til Egypt igjen nå, sammen med dem på tur. Du skal droppe han faren. Så nå har vi hoppet over Aron. Neida, men shoutout til Kjell Eivind, a.k.a. Big Bro. Han er jo PT og alt mulig. Det er bare å
gå inn og sjekk han opp på Facebook, nei, på Facebook eller Instagram. Han er, det er en massiv viking, altså. Det er, du blir ikke mer viking enn det der. Nei, jeg er veldig stolt av å ha en sånn mann i familien, faktisk. Ja, ja, det skal jeg si dere, altså, det er med vikinger. Det er så populært nå. Altså, det er ikke bare en sånn TV-serien Vikings og sånn, men det er bare det er et sånn skikkelig sug, altså. Mm. Og det var det du nevnte, YouTube-greiene. Mm. Jeg har jo en liten sånn kanal, da, og den, det er så mange folk fra New Zealand, Australia og overalt, Sør-Amerika, hvor som helst, som identifiserer seg med en sånn krigerpassion. Og i Norge så har jo mange historikere har prøvd å liksom drepe vikingen, fordi de har liksom sett på den som en sånn der jævla voldtektsmann og morder og fæl kriger. Men jo mer de har prøvd å drepe vikingen, så jo større har det blitt, da. Ikke sant? Ja. Så, ja, det er jo sånn når du reiser rundt. Jeg var en gang i Thailand, og så skulle vi på, jeg reiste alene som backpacker da jeg var ung. Og du skal liksom leve opp til sånn vikingmyte, da. Så hvis du møter irer eller folk fra New Zealand eller Australia når du er ute og reiser, så tenker jo de på deg som en viking, og da må jo du liksom, du skal drikke øl med dem, ikke sant? Og så møtte jeg på noen israelere, jeg skulle sammen med en kanadier, en amerikaner og en dame, et eller annet fra et eller annet sted, så skulle vi på thai-boxing-match. Okay. Men så var det et skikkelig dårlig område i Bangkok, så vi ble liksom advart på å dra dit, og da vi kom dit, så var det jo ganske sånn lugubert og... Men vi tenkte vi skulle gå inn, og så ble vi advart av noen som er der og sier at hei, det er så mye betting og gambling der inne, og folk blir skikkelig sinne, det blir lett slagsmål. Så bare så dere er advart. Det kan hende at de bare går etter dere, siden dere ser annerledes ut. Mm. Og da turte ikke de å gå inn, da. Og dette var jo før jeg begynte å trene grappling selv, da. Ja. Så jeg tenkte, men faen, og så satt det bare fire andre utlendinger der, og det visste jeg være israelske soldater, da. Altså, de hadde vært i førstegangstjeneste, det er jo 4 år i Israel, så de var på sånn dimmetur, da. Og så kom han henne bort til meg og sa, hey, come on, you're a viking, come in with us. If something happens, we just stick together. Ikke sant? Så du skal kunne slåss, du skal kunne drikke øl, og ja, det er liksom sånn vikingarv, ikke sant? Sånn stereotyp du skal leve opp til. Vi har mistet det litt nå. Er det bare meg, eller har vi blitt litt sånn lettkrenka, litt stille mennesker som ikke snakker i heisen, og vikingen til nordmenn, den kommer liksom ikke ut før lørdagskvelden klokka 11 når vi er ute og drikker, liksom. Hva skjedde med oss da? Er det forskjell på menn da vi var unge, og menn som vokser opp nå, jeg vet ikke. Det er mange som snakker om det. Jeg tror det. Jeg tror vi var litt mer vikinger vi. Altså, ikke for å skryte av oss selv, men vi var vel litt mer haraball når vi vokste opp, og vi ble vel ikke krenket av en eller annen vits. Nei, det er jo sånn, altså, greit. Jeg er jo fortsatt glad for at MeToo-kampanjen kom, da, på mange områder. For det er mange, mange drittsekker som utnytter posisjoner og sånn. Ja. Men det tar jo litt av enkelte ganger, skjer. Det er litt sånn voldsomt hvor lett man blir krenket. Ja, de som på en måte får pikken sin sugt mot bra roller i teaterliv, og, ja. Eller at ja, du skal få sekretær, eller du skal få den og den posisjonen i firma hvis du suger meg og sånn. Ja. Det er jo ting som må vekk. Det er jo ikke innenfor. Så det er jo positivt, ja, ikke sant? Ja, veldig positivt. Men problemet er jo at når sånne som oss da, for eksempel, eller menn, normale menn er single, så tør vi nesten ikke å prøve oss på byen lenger. Ja, ja, ja. Så vi blir så forsiktige at det blir sånn, hei, kan jeg få lov å spandere en drink på deg? Kanskje? Og så bare, nei! Nei! Men det blir enda mer creepy hvis du går og spør en dame om vil du ha en øl? Så bare, er du fremfor deg på nå? Ikke sant? Ja. Det blir kanskje litt større avstand mellom menn og kvinner. I Sverige i fjor så ville det være at du skal liksom ha sånn der kontrakt sånn på mobilen din, så før du skal ha sex, så bare skriver den begge to, sånn samtykke. Ja. Det høres som Dave Chappelle, han har en sånn sketch som heter The Love Contract. Ja, ikke sant? Og da er det sånn der, anal, huk av her, vaginal, huk av der, blowjob, du må huke alt da, hvis du ikke har huka en eller annen ting, så I'll sue you ass, så er det liksom der, liksom. Det er galskap. Shout out to Dave Chappelle, han er den morsomste ever da. Og så har vi, altså vi har jo, mange av oss er ikke som har tatt den for laget opp igjennom, sånn altså, du har kanskje gjort noe som du ikke har hatt lyst til å gjøre, og så, ja ja, så ble det som det ble liksom, ja. Angrer litt på det, men ja ja. Det er ikke alle som er modeller. Nei. er det du prøver å si? Nei, jeg vet ikke, det kan være ute i situasjoner hvor man kanskje ikke har lyst som annet folk, og så blir det litt til så at... Så gjør man det likevel. Det jeg tror det går begge veier, jeg tror det er mange som opplever sånn hvis du skal leve litt, og det er, da må man bare være litt rundt, tenker jeg, rundt på det. I et forhold også er det jo litt sånn i å ta. Hvis man, vi la oss si at man har vært sammen med samme dama i
20 år da, ja. Så er det dager hvor du ikke har lyst på sex, hvor kanskje hun har lyst på sex, hvor du enten tar en for laget for å på en måte redde forholdet litt, ikke, grann. Ikke redde forholdet, men redde kanskje den dagen der da, ja, eller, den kvelden der, eller du skjønner hva jeg mener, altså sånn er det med kvinner også, tror jeg, det går begge veier faktisk. Altså. Ja, klart det, men så du, jeg tror det var Aftenposten sånn sidekommentar for 2-3 år siden, hvor det var en kar som skrev at, å nei, jeg har gjort overgrep mot kjæresten min, og de hadde liksom snakket masse om det, han fikk jo masse pepper da, men det var en av disse myke unge mennene da, som kommer etter oss, og han skrev da en liten tekst da, om at han var så jævlig kåt da, og det var en morgen, og dama hadde ikke lyst, men så hadde de sex allikevel, og så sa han fra etterpå at hun ikke hadde lyst, og så det første han tenker, å nei, jeg har voldtatt henne. Ja. Fy faen, hun kan anmelde meg, jeg vil bare innrømme shit. Alt. Og det skriver han i Aftenposten, og jeg tenker, herregud, skjerp deg da, mann. Ja. Man kunne snakke bedre med damer, eller hva, ja. Altså, fuck det. Ja, det der skjer med meg hele tiden. At du tar det for laget, ikke sant? Nei, altså, det er omvendt faktisk, at jeg skjønner at du ikke har lyst, og så bare presser man seg litt på. Og så etterpå så sier jeg, det er faen, altså, det der var dårlig gjort deg, men jeg vet at du var trøtt og sånn. Og da sier jeg, slapp av deg, ikke vær så jævla pussy, liksom. Ris, bor, ris, det går helt fint, liksom. Ja, lever enda. Jeg var ute på seiltur en gang, jeg tok med noen venner til seiltur av Vikingruten, gamle, så fra Vestlandet ned til Skottland og på sånne viskerslott og opp til Færøyene og så tilbake til Norge. Og da, når vi kom tilbake til disse oljeplattformene, der er det mobildekning, ikke sant? Mm. Så da hadde jeg en kamerat fra Geilo, jævlig bra kar, faen, de fjellfolka, de står støtt altså. Og så snakker han med dama si på telefonen da, og hun liksom er sånn nysselig og liksom, å, jeg gleder meg, jeg, når du kommer hjem, ja, vi skal kose oss, jeg skal kysse deg i øret og nedover nakken, ja. Og så begynner hun å prate sånn da, han blir litt lei av å høre på det, han er blitt skikkelig sjømann på sjøen etter 3 uker, ikke sant? Mm. Så han bare avbryter den, nei, du vet du hva, jeg skal bare kaste deg ned i et hjørne på soverommet, skal jeg bare ta deg skikkelig hardt der, det har jeg lyst til. Ja, da skal du høre etter. Men det blir vel en middelvei, tenker jeg. Ja, ikke sant? Den der MeToo-greiene gjorde jo også at mannen fikk litt dårligere selvtillit, synes jeg. Altså, ja. Det ble liksom, det er liksom så skummelt å si hei til en jente. Ja, det er sant. Men da, 2020 er jo da, blir jo da krenkeåret. Altså, de som ble krenka må bare begynne å eie situasjonen igjen. Jeg tror det. Vi skal ikke ha det sånn som 2019. Det var, begynte å bli uhyggelig, den der MeToo på slutten her. Ja, og så rettssakene som kommer etterpå. Nei, det er så voldsomt. Altså. Det å dømme noen, akkurat som liksom, du tar et rykte, og så gjør det til noe som er verre, eller du vil tro på ryktet. Ja. Men det er altså det å dømme noen uten å la dem få mulighet til motsvar eller noe. Ja. Det er det samme som folk som driver og ringer arbeidsgiveren din, fordi du stiller deg på manngruppa 8-ar. Eller, ja, det blir for dumt da, akkurat som man ikke kan være medlem av hvem gruppe man vil, uten at det skal ha noen konsekvenser. Det blir for dumt. Ja. Altså, vi må jo kunne få lov å ha et privatliv, og når det ikke er noe som er ulovlig, så har ikke folk noe med det. Ferdig snakket, liksom. Enig det, ferdig snakket. Men jeg tenker på, du er jo sykt bereist. Hva er det sykeste stedet du har vært på, som du tenker, shit, liksom? Det sykeste stedet? Nei, altså påsida var ganske vilt. Ja, for det, er det en øy utenfor England eller noe sånt? Eller, ja, ikke eller, sant? Eller er jeg helt ute og sykler? Nei, det er stille av det, men det er så langt vekk fra landet som det kommer omtrent. Mm. Og jeg var der i Thor Heyerdahls fotspor, fikk litt hjelp av familien til Heyerdahl og... han er rederen, Fred Olsen også faktisk, ja. Han var med og sponset litt, og så dro vi til Påskeøya og skulle samle, vi skulle liksom ta blodprøver av gamle folk som hadde slekt så langt tilbake som mulig. Mm. Men på Påskeøya, de var 20 000 mennesker kanskje, og hadde et skikkelig avansert samfunn med svære, disse statuene og sånn, alle de store folka, høvdingene, skulle ha en statue etter seg selv da. Men problemet var at de brukte opp alle trærne, for etter hvert som statuen ble større og større, de måtte jo fraktes fra det at i midten av øya er det en sånn liten vulkan hvor liksom, de lager alle disse huene. Mm. Og det er svære huer, det er mer kropp på dem også, ikke sant? Så når du skal frakte, så brukte de masse trær da. Og til slutt så hadde de brukt opp alle trærne. Ok. Og det er jo egentlig, det er sånn absurd da, du ser at jo nærmere og nærmere den lille vulkanen, jo større blir hodene. Og de er bare stoppet midt og transportert dem. Så trærne gikk bare tomt plutselig. Og så plutselig var det ikke mulig å leve på den øya, uten trær, og med 20 000 mennesker. Så da europeerne kom dit, på en påskefredag, Easter Island, Roggeveen, het han, hollandsk kaptein. Og da var det bare 3000, de hadde kriget i 100 år, og det var kannibalisme. Oi. Og
Og det er litt rart, du kommer til Påskeøya, og så ser du tegn på en avansert sivilisasjon, svære huer og sånn, men så er det bare liksom huleboere, bokstavlig talt, de bodde i huler, og som spiste hverandre og kriga. Sykt. Sånn. Men hvordan folkeslag er det egentlig som var på Påskeøya? Ja, er det noe som kan minne om oss? Det var det Thor Herdal liksom var så opptatt av. Og han mente at her, de gamle snakket om i legendene sine, at det var to folkeslag. Et som kom fra Polynesia, og et som kom fra Sør-Amerika. Og det har vi jo ikke funnet bevis for da. Før nå da. Så det var en mix av de, eller? Det mente han, ikke sant? Ja. Og så var det mange som sa, det er bare tull, og du tar helt feil, og sånn skal de ha liksom seilt deg jævlig langt fra Sør-Amerika til Påskeøya. Så det går jo ikke. Av seabåter liksom. Og så lagde han en sånn båt da, og seilte, og lagde filmen med, vant Oscar. Ja. Så han ble kjempepopulær. Og så har han gjort mange, han gjorde mange sånne ting i livet sitt. Så vi reiste etter da, litt sånn i hans fotspor, møtte på Anne Mona, på 82 år, hun var 16 år da, Thor Herdal var da med skuta si. Sykt! Og sneik seg ombord om natta til kapteinen. Så hun var styrer, kanskje ja, hun har barn med kapteinen? Hun fikk barn med kapteinen, 16 år. Så hun møtte vi da, for en herlig dame, hun har kalt alle barna og barnebarna med norske navn da. Det var liksom sykt. Sofie og Ingrid, og liksom, hun var så glad i nordmenn. Og det er jo den ene heite natten da, ombord på skuta til Thor Herdal med kapteinen. Men hva er et vanlig navn på Påskeøya? Er det spansk, eller hvordan er det? Ja, det er jo chilensk i området, så det er jo sånn Nicolas og sånne ting. Da. Ja, Pablo og litt sånn. Ja. Men det var ganske sykt å være der også, og det, vi overnatta på toppen av en vulkan på østsida, ja. Og det var en sånn botaniker som satt ut noen kakkelakker og noen maur og sånn fra Sør-Amerika. Det tok ødela hele økosystemet. Så det er milliarder av kakkelakker der. Så når vi var på toppen av denne vulkanen, så slo vi opp telt, og så lå jeg inne i teltet om natta. Jeg kan aldri glemme den følelsen. Det føles ut som at det er så mye kakkelakker under deg. Fy faen. Så du ligger under teltet liksom? Ja, under teltet. Ja, heldig. Sykt. Så du ligger og hører at den driver og beveger på seg, og det er nesten som at de skal ta med teltet, ikke sant? Hva skjer hvis du ikke har teltet helt lokket da? Nei, faen da, blir du spist opp, eller jeg vet ikke. Ja, på hvert fall mye ræva i hodet. Ja, for de kryper vel inn i ræva di, seriøst? Ja, selvfølgelig gjør de det. Faen, tenk å våkne opp med liksom 12 kakelakker i fiseringen. Liksom. Ja, da skulle du fise godt for forut. Altså. Da, det hørtes jævla sykt ut, men det er jo dritekkelt egentlig, ja. Hele greia da. Men egentlig så endrer historien, fordi Påskeøya var ganske kult, og det var ganske sykt på veldig mange rare måter. Vi hadde sånn jomfruhule, hvor før i tida, når damene ble kjønnsmodne, og var 12 år, så skulle de giftes bort. Og da heide vi i denne jomfruhulen, som var midt i en fjellvegg, og den var vi inne i da. Og de bodde der i 6 måneder eller noe sånt, for at de skulle bli visst nok så hvite i huden som mulig. Men det er jo bare sånn en måte å dominere damene på, så de skal oppføre seg da, og kure dem skikkelig. Og så ble de gifta bort i en stor seremoni når de var 12 år. Fy faen. Og da bodde de med den jomfruhulen først da. Liksom, ja. Alene i 6 måneder eller hva da. For da. Det var litt spesielt. Det er rart hvordan mange kulturer liksom skal gjemme bort damene sine og undertrykke litt. Jeg skal ikke drive disse kulturer, men du ser det går igjen. Det er ikke bare 1, 2 eller 3 religioner. Det går liksom igjen. I over 50% av verden så skal man liksom gjemme dem litt bort da. Ja, for du har jo stua inn kona di på bøttekottet hjemme. Ja, så, hos meg så er det jo jeg som er stua bort. Jeg har fått en mancave utdelt liksom, og der blir du til du får beskjed om noe annet. Ja, og jeg har også en mancave i huset mitt, altså, ja. Billiardbord og ja, det er sant. Det er viktig det. Men det er jo det er interessant det du sier der altså, for vikingene, det er jo store forskjellen da. Ja, hva gjorde de med damene sine? Kvinnfolka der ble jo hyllet på en helt annen måte, og så var det jo litt sånn fryktbarhetssamfunn, så kvinnfolka, de var viktige, og det var jo spåkvinner og alt mulig, galdre, kjæringer som drev på noen sånne transegreier, for liksom, altså det er skikkelig sjamanistisk på sett og vis. Men det var jo også sånn, rent demokrati, kan man jo godt si at det var med alle tingstedene, og hvis en kone mistet mannen sin, så kunne hun representere én stemme på tinget. Som kvinne, ikke sant? Ja. Og det er noe spesielt for 1100 år siden, altså. Det skal bare sies i forhold til andre kulturer. Jeg hørte om, ikke for å være sånn super islamkritisk, men jeg hørte at hvis du skal skrive under da, på et ekteskap, eller skrive under på et papir, så er to kvinner er verdt det samme som en mann. Ja, i arv, det står i Koranen. Ja. Så det er jo, det er klart når det står det i de hellige skriftene, og det
Nei, det skal liksom litt til å endre på det da. Bare sånn overlappen. Vi har jo hatt en del fucka ting i Bibelen vår også. Nå sier jeg vår, selv om det er jo ingen av oss som kanskje er sånn superkristne, men det har jo vært mange ting mot homofil og ting og tang som vi, jeg skal ikke si at vi har en bedre religion, for det har stått masse fucka shit i Bibelen nå. Men det jeg prøver å si er at det er kanskje på tide å begynne å oppdatere disse bøkene litt da. Ja, tilpasset i dagens samfunn er nok aldri feil det, altså. Det gamle testamentet er full av klapper av hendene. Det er litt voldsomt, old school. Men det var jo ganske vilt før i tida. Bronsealderen i Norge, disse helleristningene. Har du sett Heilung? Musikkvideoen til Heilung? Nei, ikke i det hele tatt. De har en som heter krigsgalder. Altså, galdere er jo liksom roper på krig da. Ja. Og hvis du går inn på YouTube og ser på krigsgalder, så har de lagd animasjon av helleristningene. Og da kan du se, det er masse helleristninger rundt om i Norge. Mm. Men det er klart, når de fleste ser dem, så ser det bare ut som noen har skrablet på en stein, ikke sant? Mm. Eller skrablet. Men hvis du ser den der heilingmusikken, krigskalder, så kan du se hvor vilt samfunnet var på den tiden, for det var helt sykt også. Ja, det kan jeg tenke meg. Vi har jo kommet litt lenger, men det har jo egentlig basically de i Midtøsten og sånt nå, da, for det er veldig... Det er ikke så ofte du hører om folk lenger nå som får kappa hånda si lenger. Nei, og nå kan jo kvinner gå på fotballkamp også i Saudi-Arabia, så det er jo fantastisk. Ja, kan så, de det altså? Ja, det kjører bil da. Ja, det... Ja, men det, altså, det høres jo skikkelig sånn ironisk ut når vi sier det, men det er jo en sykt framgang fra 50 år tilbake da. Ja, internett og vår vestlige verden har nok en effekt på selv de mest primitive kvinnesyn. Ja, det er jo mer sånn at damene... kan jo egentlig ikke kjøre bil, så jeg skjønner egentlig at de har holdt dem litt sånn på sidelinja så lenge. Det er jo, Iran står for turen da. Det er klart at der er jo veldig mange som husker hvordan det var på 70-tallet. Ja, for der var det jo friere før. Ja, skikkelig, skikkelig. Jeg har en kamerat som var en del til Iran på 90-tallet, og han ble jo kidnappet nærmest av veldig hyggelige iranere som tok med inn på hemmelige viskefester og sånn. Herregud. Og de kan jo ikke bli tatt, ikke sant? Men det ville jo være vestlige, sånn som de husker fra 70-tallet. Mm. Så det er jo... Han bare gikk rundt på gata, så var det en dame som sa, hei, kom hit da. Men det at de har byttet regime, det er vel egentlig USAs feil, eller er jeg helt ute og sykler? Nei, jeg tror USA legger kjempepress på Iran nå, men Iran har jo holdt litt voldsomt på i Midtøsten, og det er klart, nå er jo alt up for grabs da. Putin har jo festet hånda si skikkelig på samme Erdogan i Midtøsten, så det er litt sånn spennende det som skjer i 2020 nå altså. Jeg tror Trump kommer til å vinne til høsten, i hvert fall hvis han møter han der bøtte. Det er ingen som kan navnet hans. Er det Sanders? Nei, eller hvem er det som er? Han som er homofil og heter noe med bøtt. Han heter Bøttegieg. Ja, ikke sant? Han får sikkert masse stemmer i det homofile miljøet på grunn av både navn og legning, kanskje? Selvfølgelig, men det er ikke nok homofile til å få han valgt over alle de konservative i USA. Så det er jo helt... Trump kan da håpe at det er han de velger. Sanders, det kan bli tøffere. Ja, Sanders er jo... Jeg likte ikke han først helt. Jeg hørte et intervju med han på Joe Rogan. Da tenkte jeg, dæven, det er oppegående type, altså. Ja, ja. Men han er 78 år gammel, og han kommer sannsynligvis ikke til å overleve presidenttiden. Jeg håper han overlever, da, men altså, når det er 78 år gammel... Ja, det er ikke sikkert han lever til valg engang. Nei, det er ganske gærent. Men altså, hvis det blir han av andre, så er det han er bøtt. Vi kaller han bøtt. Ja, han vant jo sånn nominasjonsvalg nå. Han er 38 år gammel. Det blir da tidens yngste president noensinne etter Obama. Ja. Ja, men det er jo bra, tenker jeg da. Men det er rart at de har så rare kandidater i USA. Hva skjedde med å liksom ha noe normale da? Jeg føler sånn som Trump kunne jo fint blitt slått hvis det hadde sittet et annet kvinnfolk der, for USA var jo klare for å få en kvinne inn etter at de hadde hatt en afroamerikaner som president, så var liksom neste for tur var en kvinnelig en. Hillary var line-up, men problemet er at Hillary har jo gjort noen brølere da. Men der har jeg en ganske bra historie faktisk, så den kan jeg ta. Ja. Det er litt sånn sykt hvis du tenker på det. Hillary Clinton skulle bli den første kvinnelige presidenten i USA. Hun møter i presidentvalget, altså i kampen, så møter hun den dårligste presidentkandidaten i historien fra republikansk side. Altså den mest fæle, vemmelige, og til dels til synes at den uintelligente. Mm. Og så greier hun tape. Ja, det er altså, ganske hva sykt. Gjør det gærent da? Det er liksom helt sykt. Hvis du taper mot Trump, så er du, altså ikke for å være døv, altså jeg synes jo Trump er fet på grunn av han sier ting rett fra levera, og det er det veldig få politikere som gjør. Men igjen så er det en person som er fullstendig strippet for karisma da. Ja, men det er der historien, det er den jeg skal inn på da. Og det er en litt sånn skitten historie, jeg vet ikke hvor...
hvor mye vi kan fortelle som er liksom på kanten. Ja, mange på Otar podcast, jeg tror det trukket er så mye. Det er ingenting du kan si som på en måte kan få oss i problemer. Ok, greit, men da skal vi til Sahara-ørkenen, fordi jeg var der, det var også en sånn Thor Heyerdahl-greie etter påske, så oppe i Atlasfjellene i Marokko og Algeri så er det ganske mange blonde mennesker. Ja. Med blå øyne og ja, de vet ikke helt selv hvorfor de er det, men de kommer antageligvis fra noen germanske folkestammer som heter vandalene, som ga oss ordet vandalisere fordi de dro fra basen sin i Nord-Afrika. De var først i Spania, så kom gotarne dit og jaget dem ned i Spania, nei, i Tunisia. Okay. Ja. Og så herja de vilt i Romerriket på 400-tallet. Og ødela mye av Roma, faktisk. Så derfor så har vi ordet vandalisere, derfor vandalene. Så de er etterkommer etter det, og det hadde jeg lyst til å bevise med DNA, da. Men for å få lov til det i Marokko, så må det jo over politikerne. Det er ikke demokrati i Marokko, ikke sant? Og så gjennom Thor Heyerdahls familie, så hadde jeg en link inn til en som er en sånn spansk adelsmann, som kjenner kongen av Marokko personlig. Okay. Og han skulle introdusere meg da. Han holdt en sånn kjempefestival i Sahara-ørkenen. Ikke så langt fra Agadir egentlig, men da inn i ørkenen. Så vi kom dit da, hvis du ser fra sånne sanddyner og sånn. Altså, sånn masse ørken, ikke sant? Så jeg husker vi kommer dit på kvelden, og så åpner sanddynene for seg. Så er det den VIP-festivalen da. Bare for at vi har liksom 200-300 gjester. Spesielt inviterte. Alt er bare super top-notch. Røde tepper mellom alle sånne beduintelt og masse musikk og helt spesielt. Og det stedet her, der var det da det var en del sånne Explorers Club medlemmer fra New York, og en som hadde vært med Thor Heyerdahl, og han hadde vært president i Explorers Club og inviterte meg til New York. Og så var det og det var sånn jeg liksom ble involvert i Explorers Club. Ja. Og så var det en jøde som er Hollywood filmprodusent, som jeg også ble kjent med. Og han inviterte meg også til New York, og han har egentlig hatt mye kontakt med siden også. Veldig spennende og bra kar på mange vis. Og så var det en Tariq Bin Laden, en av brødrene til Osama Bin Laden. Tariq Bin Laden. Det er 26 halvbrødre. Okay, ja. Men akkurat da så var jo Osama Bin Laden var liksom den mest ettersøkte på jorden akkurat da, ikke sant? Ja. Da jeg var der. Og så var det liksom spesielt at Tariq Bin Laden var der. Og, det var ganske mange sånne spesielle typer da. En etterkommer etter profeten Mohammed var der også, og gikk rundt som en sånn skikkelig pave omtrent. Altså alle tilba han. Ja. Han var arkitekt da i Medina. Og han tok meg til side en kveld, og vi satt klokka 3 på natta og snakket om creationism versus evolution. Han mente at liksom, vi må finne bevis for Gud i DNA. Da. Mm. Det er litt spesielt å prate med han også. Men det jeg skulle frem til var han der Hollywood-filmprodusenten. Da jeg var i New York da, et år senere, så skal han introdusere meg en sånn klikk som han ville inn i av demokrater, høyt oppe. Og mange av dem satt jo i Det Hvite Hus under Obama. Okay. Og her kommer vi frem til historien da, med at hvorfor du liker Trump, Kai. Jeg har også sansen for det at han er jævlig ærlig og viser det som det er. Ok, greit, da er de drittsekker på toppen her da, men det er de med alle sammen. Ja. Det er det som er poenget. De bare skjuler det litt bedre enn Trump. Ikke sant? Og da det er det bedre at du er litt mer ærlig og gjennomsiktig da. At de driter i om folk liksom ser på dem som drittsekker. Så jeg ble da invitert til den der. Jeg ble brukt som sånn såkalt arm candy. Altså hvor du tar med deg en blondinne. Og jeg hadde jo ganske mye, litt lengre hår og blont hår, litt mer blont hår på den tiden. Men du skal liksom ta med deg en dame som arm candy, og så neste dag så husker alle John, fordi han hadde med hun der puppedama med en kløfta. Skikkelig sånn Washington DC-uttrykk, arm candy. Så han brukte meg som det, og jeg tenkte, jeg kan godt bli brukt som arm candy. Og han liksom presenterte meg i den klikken her som en sånn National Geographic Explorer, he's been to the Easter Island, bla bla bla. Masse bullshit. Men de ble veldig interessert da. Og der var en dame, og han sa, nå skulle hun finne til to av de smarteste damene i Amerika. Og hun, vet du, hun hadde noe for seg. Ja, det var spesielt altså. Det er her historien blir litt sånn pikant da. Ja. For hun skulle liksom vise hvor mye makt hun hadde da. Så hun sa, å, du er fra Norge? Ja, men du, Bill Clinton skal jo til Norge om et par uker. Har du lyst til å møte henne, eller? Og så passer jeg. Ja, klart jeg kan møte han. Ja, da må du bare ta en kamerat av meg ut på byen. Ja, han er homse da, og jobber i Secret Service.
Så du kan ikke avsløre for noen i Secret Service at han er homse. Han jobber såpass tett med Bill Clinton, og da får han sparken. For jeg vet ikke, det er sånn det er. Så jeg satt jo 2 uker senere på London Pub under kjøttmarkedet selv på kvelden og sammen med han karen der da, det var jo ikke noe særlig action der altså, men han var en morsom kar da, fra North Dakota med masse norske aner, denne Secret Service-vakten, og så fikk jeg møte Bill Clinton på sånn meet and greet tidligere på dagen var det vel faktisk, så det var litt morsomt da. Men hun dama i New York, hun skulle ha sånne ord, vet du, og det var liksom litt voldsomt. Jeg fikk kjent litt på den der, når du har mye makt og bestemmer over masse liv, avhengig av hva du gjør til daglig. Mm. Det er jo ikke sunt, vet du. Og skal liksom takle det på toppen av, liksom, altså, nei, faen, det var, for bare gjøre en, uten å gå alt for mye detaljer, det var litt sånn voldsom dame, som minnte meg litt om bolsjevikkene, og som de drev og hadde ganske... for å liksom balansere familielivet, så drev de med at de holdt på å torturere folk og sånn, så ja. Hadde de ganske syke seksuelle utageringer da, bare for å liksom balansere. Mm. Og jeg fikk litt samme greia, men hun introduserte meg til en del, holdt jeg på å si nye ting. Okay. Neida, det var ikke det jeg skulle si. Ja. Hun introduserte meg til en del av hennes verden, ja. Den politiske verden blant demokraterne, okay. i USA, og det er jo bare bullshit, vet du, egentlig. Altså, det lukter bullshit, det er bullshit, og det blir jo ikke bedre uansett den som sitter på toppen der. Hillary Clinton hadde jo ikke blitt bedre. Nei. Hun er jo en hauk uten like, ikke sant? Så jeg trodde nå at demokraterne skulle ta litt vett til seg, og bruke 4 år på å virkelig snu og omstille seg, da. Så jeg var ganske glad for at Trump, for jeg tenker, han kan ikke få til så mye gærent. Nei. For de andre vil stoppe han, presidenten har ikke så mye makt. Så uansett så kan det ikke gå så gærent med bare 4 år, og så har demokratiske partiet, så har det fornyet seg på 4 år. Ja. Men de har faen ikke greid det. Nei, ikke det helt tatt. Så jævlig uptight og full av seg selv, at de ikke greier å gjøre en dritt. Ja, de har rett og slett bomma når de klarer å tape for Trump, og det ser jo veldig ut som de kanskje kommer til å tape for han en gang til. Dessverre, altså. Ja, det blir sånn. Jeg tror Trump kommer til å seire nå. Og grunnen til at vi kan si det nå sitter vi her i februar, men grunnen til at vi kan si at det kommer til å skje til høsten, det er fordi vi ser allerede nå at de er flinke til å skru på maskineriet sitt, spesielt på statistikk og sånn, arbeidsledighetstall og sånn, og spesielt oljepris. Mm. Så de skal jo ha oljeprisen litt oppsikker til nå, sånn at det slår bedre ut på statistikker, og da kan de bare look at what I've done. Og da blir han gjenvaktet. Ja, han blir nok det, altså. Når vi snakker om Bill Clinton og Hillary og sånne ting, jeg husker jeg hørte om noe som heter no Pizzagate. Stemmer det der i landet, eller? Pizzagate, hva var det for det? Det var snakk om at det var, altså, du snakket om syke seksuelle preferanser. Ja, ja. Jeg husker ikke, jeg kan ikke hele historien, men jeg hørte de nevnte et eller annet om... at det er noe snusk med den der Clinton-familien, og at de... Tenker ja. Du på Epstein og ned til den øya? Lolita, er det mye greier, altså. Herregud, tenk på alt som har kommet ut. Han, det er jo alle enige om, at han døde jo ikke naturlig av selvmord. Altså. I fengselscella, var det det? Ja. Det som var greia, da, for dere som ikke kan historien. Han eide vist en sånn øy eller noe sånt nå. Ja, hvor det var mye i Karibien, hvor det var mye orger og sånt nå. Pedo-øya, med andre ord. Ja, altså, unge kvinner. Jeg tror det var mye unge kvinner, ja. Veldig flotte damer, mye eldre menn i veldig mektige posisjoner, som koset seg noe jævlig. Og det folk tror da, er at han kanskje har presset Clinton-familien med noe bildemateriale, eller et eller annet bevis på at han har styret litt han Bill. For altså, alle vet jo at han har styret, han har til og med blitt tatt for å bli blåst av på det hvite. Han har blitt dømt for det. Ja, ikke sant? Så han koset seg litt der, og så har sikkert han Epstein, eller hva han heter, han har sikkert trua dem litt, og blackmailet dem litt for å få penger. Og så har jo Hillary gjort det på sin måte da. Ja, så, det kan det være, ja. Alle vet jo hva Hillary gjør. Altså, alle som er uvenner med Hillary, de lever jo ikke lenger. Nei. De er faktisk stryke med. Ja. Det er ganske sjukt. Så det er jo storyen da, om Hillary står bak eller ikke, det kan man ikke svare på, men når hun ble spurt om det, så begynte hun bare å le. Det er ganske sjukt med alle som var på det flyet ned til den øya, altså. At vi til og med har folk her i Norge, Mette Marit var på det flyet flere ganger, og Selina Middelfart var jo alene med han mange ganger på det flyet, til den øya.
Ja. Altså, who knows, men ja. Det er noe... Det er litt sånn Illuminati sexform. Ja, at de mektige møtes der har, og så har du alt det på deg. Hva faen skal du gjøre hvis noen begynner å blackmaile deg? Altså, du må jo bare stryke de andre som har vært på øya med håret, for alle vet jo noe om hverandre som ikke kan komme ut. Ikke sant? Ja. Også det, min erfaring der er jo, jeg har vært litt i de samme kretsene da, gjennom den introduksjonen her fra Sahara-ørkenen og sånn. Og ja. Det, jeg skal ikke si så mye mer om denne historien, at det er litt sånn, det involverer rusty trombone. Hva er en russen trombone egentlig? Det vet vel du, Aron? Ja, da har du ikke burt på en stund. Ja, jeg trodde det var noe skjønnssykdom eller sånt. Ja. Nei, det er bare en sånn liten seksuell posisjon, kanskje man kan si, som er litt sånn voldsom. Ja, jeg har ikke vært på rusty trombone. Ja, har ikke det. Nei, jeg må google det etterpå, jeg, altså. Jeg tror jeg skal gjøre det. Tenk at jeg er så noob. Jeg vet jo alt om rimming og... Blue Waffle og alt. Ja, ja. Vet du hva Blue Waffle er? Hva er Blue Waffle da? Det må du bare google en gang. Vet du hva Blå Waffle er, Aron? Nei, Blå Waffle, det er vel blåbær i røra, tenker jeg. Ja, det er noe sånn, det er en blå infeksjon i vagina eller et eller annet sånt. Oh, ja. Der, du vil ikke google det da, for å si sånn. Nei, riktig. Jeg må jo google Rusty Trombone, ja, nå. Da. Jeg tør ikke å google det mens vi sitter her, men... Det må du gjøre, det er ikke for alle, for å si det sånn. Nei. Ja. Det er hver sin preferanse, altså, det er for all del. Fy faen. Nå må jeg google det mens jeg sitter her. Jeg klarer ikke å holde meg med her, altså. Skal vi se. Rusty trombone. Ja, var det mye rusty trombone på sånn mansion-fester og sånn? Har ikke du vært der da? Jo. Det er noen sånne ganske kule kokker her i Norge som kaller det for... Culinary Circus? Ja. Flying Culinary Circus. Så har du det der? Så nå er jo den her helt ute av fokus. Ja, det var egentlig ganske bra, er det ikke det? Skal du vise på YouTube? For dere som ser på YouTube nå. Der, ja. Skal vi se. Altså, det er en dame som står bak karen og rimmer, og så runker hun samtidig, og så kiler han på ballene. Ja, så man får fisering. Trombonespilling. Det er trombonespillinga, ja. Men Kai, du som snakker om damer i skapet. Altså. Ja. Nei, jeg burde jo prøvd en sånn russen trombone, men jeg vet ikke om jeg er så glad i den fiseren at den skal liksom jobbes med på meg. Altså. Nei, jeg er ikke det. Bare men, for å ha sagt det. Altså, der kommer det ting ut og ikke inn. Altså, på dama. Ikke da at jeg skal kjøre noe trombone på noen, for at jeg holder munnen unna det greiene der, men... Men jeg har ikke noe imot resten av det som jeg kan gjøre med hun der, men ikke på meg, liksom. Jeg liker jo hvilken vei samtalen vår går nå. Du begynte med historie og endte med rusty trombone. Når jeg begynte å drikke også, så nå går det til helvete her. Ja. Play på Mansion var jo litt sånn morsomt, fordi... Ja, du har vært der også? Ja, han spurte om Aron. Men det var jo disse kokkene i Flying Culinary Circus. Det skulle bli en sånn tv-serie-greier, og de ville ha med meg da. Jeg vet ikke hvorfor, men vi fikk noen klær av Moods & Norway og dresset oss opp. Og så kom vi på forspill. Og jeg husker han der ene kokken, Thor, jævlig bra kar. Men liksom, vi tar ikke noe dop, vi da. Og så kom vi på den festen der, og alle driver og knipser og står på og striper. Og det er liksom alt mulig av dop, og klokka er 6. Og klokka 11 så skal vi på Playboy Mansion, visst nok da. Og det var så mye dop, og Tore og jeg vil se på hverandre, og ja, vi får bare begynne å prøve å ta det med vodka da. Men jo mer gærne og ruset alle andre ble, jo mindre virket vodkaen, for å si det sånn. Ja, ja. Og så ble alle sørpe, drita og ruset, alt hva skal. Vi kom jo alt for seg til Playboy Mansion. Men så kom vi dit da, og det er det verste jeg har sett. Altså, det er det rareste. Jeg tenkte liksom, for en fascinasjon, og det er kult å være på det huset og sånn. Men det var bare, altså, det er som danskebåten møter The Gathering på vikingskipet. Mm. Fordi det er masse datanerder fra Bay Area som har betalt da 10.000 spenn eller mer for å være på en fest en kveld. Og så er det masse damer som kommer dit helt gratis, og de søker, jeg så sånn der, hvis du betaler mye penger, så får du være med og velge hvilke damer som skal komme inn. Det er liksom Tinder- alle på din fest liksom. Og de er der bare fordi de får en gratis fest og gratis alkohol. Men de var jo så jævlig uptight hele gjengen, fordi de bare brydde seg om seg selv. Og disse rusa folka fra Bay Area, de så jo ut som sånne datanerder hele gjengen da. Litt sånn, ikke sånn som det blir når du sitter foran datamaskinen og drikker cola i litt for mange år,
Og det er det du gjør liksom. Det var ganske mange sånne folk, og de hadde selvfølgelig knipsa litt og tatt litt dop og sånn, og var superaggressive, for de fikk jo ikke noe attention fra damene. Ikke sant? Og det er vanlig. Og så tenker jeg at det her var helt surrete. Er det bare liksom, er det en sånn økonomisk greie som er hele poenget her? Ikke sant? Så går vi, jeg snakket med en vakt, og han sa, du vet, vi har tre-fire sånne fester i uka, og det er så big business. Og det er sånn vi gjør det da. Og, så det er bare sånn danske båt også. Det er ikke noe, det er bare oppskrytt. Ja. Ikke dra dit. Ja, så Playboy Mansion-festene, fuck it. Ja, fuck it også. Jeg har jo flere norske som har vært der nede. Vi har jo Triana Iglesias, var jo gjengangen der inne. Akkurat nå så stagnerte jeg faktisk på noen navn. Jeg hadde 2-3 navn til. Sikkert Sverre Goldenheim. Han har kanskje vært der han har, tenker jeg. Jeg skal gjette. Ja, ja, altså, det er jo det er huset i LA som han er Ray Kay. Ja. Og dansken, ja. Espen Selvik. Det er han der, Ray K, det er han filmprodusenten. Ja, så de hadde sånn hus. Jeg var litt, bodde litt hos dem med det huset. Fan, du har vært det var ganske morsomt. Altså, det var, jo, ja, ja. Var det mye fester der også, eller? Ja, det var bra moro også. Men det er noe eget der borte i USA. Og det er ikke som i Norge, ikke sant? For hvis du ikke greier å gjøre jobben din, så dør du. Det er ingen som tar liksom, du lander ikke mykt i en flott, fin velferdsstat. Nei. Og det betyr at du må bare jobbe som faen. Du har ikke noe valg, ikke sant? Ja. Du må stå på, og jeg liker den driven der, altså. Ja. Det er noe helt annet når det er sånn dvaske, late, oljerike i Norge. Ja, vi har blitt litt sånn, vil du ikke jobbe, har du vondt et sted? Ja, det er greit. Da får du litt penger av NAV, liksom. Ja. Du trenger egentlig ikke å jobbe i det hele tatt. Passe på deg på NAV. Du skal ha 5000 å leve for. Det er så mye penger det er. Så jeg tenker at liksom, det er en utfordring som vi har når vi snakker om liksom, unge som vokser opp også. At, faen, det var kanskje litt tøffere før i tiden. På 70-tallet så ble unger banket opp. Det var jo, nå er ikke det lov selvfølgelig, da, men jeg ble jo dratt til øret. Og jeg har flere venner som... Jeg ble dratt til øret? Ja, jeg har flere venner som ikke husker om faren hans. Eller far dem slo med åpen eller lukket hånd når de fikk bank som unger på 70-tallet. Ja, det var litt vanlig. Ja, det skjedde på 80-tallet. Jeg kan huske 2-3 kilovinker. Ja, sånn, ikke sant? Og det var sånn du måtte tåle, ikke sant? Og nå skal du være så jævlig snille. Og det er liksom som møter du sånne 13-14 gamle gutter som aldri har fått et nei i hele sitt liv. Aldri møtt motstand. Og det, selvfølgelig, hvis de først får et nei, så krisemaksimerer dem. For det er det eneste de vet for å få viljen sin. Og så skal du si til dem da, og jeg har jo sagt dette til noen, jeg har jobbet litt som vikarlærer på ungdomsskolen, de har aldri møtt på mannfolk i skolen heller, ikke sant? Kommer i 8. klasse, og så krisemaksimerer dem rett opp i trynet mitt, så jeg skal, hvordan skal jeg bli med deg i arbeidslivet? Mm. Og så skal du greie deg, hvis du ikke takler å lære hvordan man skal håndtere motstand, og få et nei. Men det funker jo ikke. Det er en kjempeutfordring, altså det er sammen med barneoppdragelse også. Man må kunne greie å lære barn å takle og håndtere motstand. Ja, og tape for eksempel i sporten nå, så får jo alle medalje. Alle, det er ingen ikke som taper i bryting lenger nå. Ja. Eller på barnepartiet, eller hos barn. Det er ikke noe taper, det er begge to har vinnere uansett. Da liker jeg brasiliansk jutsu hakket bedre, for der er en taper og en vinner. Mens i vanlig bryting nå, så er det begge to får hendene opp i lufta. Det er ikke noen som vant eller tappte. Jeg bodde et år i Brasil, da jeg var 25. Samme her. Jeg gjorde det? 2 år nesten. Ja, når var det da? 2007 til slutten av 2008. Trente du bra på Brasilien da, eller? Ja, da var jeg på Brasilien Top Team. Kult. I Lagoa og trente der med Murilo Bustamante, Milton Vieira, Rosimar Palares var der også. Sykt. Da, flere andre der. Kult. Jeg rullet med Rosimar Palares faktisk. Han var ikke så slem da. Liksom. Altså, jeg var jo en liten gutt. Jeg var ikke noe... Tror du det verste kamp? Jeg tror ikke han er så badass på trening, tror du det? Nei, men han... Han brakk noen bein der også. Han ser jo ganske badass ut, men han har jo gått på noen smeller. Han er jo ikke den samme mannen nå som før. Men du fikk ikke du lilla? Ble ikke du gradert der nede som en gi? Jo, jeg fikk belte av Heraldo Paez, fikk jeg belte. Jævlig bra. Lilla? Han døde dessverre 2 år etterpå, så... Ja, det var ganske kjipt akkurat det der. Sånn, ja, det blir ikke noe brunbelte på deg under han. Nei, det var mer sånn at jeg var hjemme, og så husker jeg ringte Joakim, og så sa jeg jo ikke... Altså Joakim Hansen? Joakim Helborg Hansen, Norges råeste idrettsutøver noensinne. Shoutout til Joakim Hansen. Shoutout. Ja. Legenden fra Pride i Japan. Ja. Og skjuter. Ja. Yes, og så spurte jeg Joakim, hvordan belte har jeg i utse? Sånn, du har rosa, sånn. Så sa jeg, ok, greit, men jeg er nok god nok til å ha blått, sa jeg. Ja, du er det, men jeg har ikke fått gitt av noen belte eller noe. Så spurte han, altså, hvordan belte har du? Så sa jeg, nei, vet du faen, er det kanskje blått, sa jeg. Så bare, ok, greit, så fikk jeg et lille belte der nå. Ja.
Ja, både Jon Olav, både Jon Olav Einemo og Joakim så jeg på International Brazilian Jiu-Jitsu Federation sine sider var lista som svartbelter. Var det altså? Ja, ja, så, og de, ingen av de, altså de har, jeg vet, husker ikke hvem som hadde gradert det, men det viser jo i hvert fall at det nivået de er på, at det blir lagt merke til, og at man blir gradert da, selv om man nødvendigvis ikke har gått med den gin dag inn og dag ut, på grunn av man holder det høye nivået på brasiliansk utsyn som de gjør. Nå liker jeg godt, nå er vi inne i MMA-diskusjonen her, altså dette, dette er bra. Ja, ja. Jeg har en historie på det grannet, fordi Joakim ble tilbudt det svarte beltet, og da sa Joakim, hva faen skal jeg med det svarte beltet? Er ikke det ganske rått å si? Ja, ja. Han var bra, nekta å gå for UFC. Ja, han likte ikke hvordan de styret, mye bedre i Japan, fordi han holder det der ordentlig bra values i bunnen, ikke sant? Jeg synes han sa til Dana White at han heller ville gå et år med blødende hemorrider enn å slåss for Dana White. Og det helt riktig. Han sa ikke bare det, I'd rather have bleeding hemorrhoids than fighting for that Arabic instructor, sa han. Arabic instructor, ja. Ja, det viser jo bare at han er prinsippfast, da, og han hadde jo belt i Dream, han hadde vel belte i Shuto, og da tok han den mot han, hva heter han? Aoki var det? Han tok Romina Sato i det var vel i Shuto, og så tok han Aoki, og da tok han belte. Ja, han tok mot Aoki i Dream, og så vant han mot han der, den titteren i Shuto, den tok han jo mot han som Nick Diaz slo igjen på en Gogo Plata, jeg husker faen. Var det Takanori Gomi? Ja, Gomi var det, han vant over Gomi for å ta Shuto-titteren, var det ikke det? Eller, ja, da husker jeg, hvis jeg husker tilbake, Joakim har jo, han ble hyllet, jeg var jo med som en sånn svær entourage i Japan, og jeg husker hvordan han, når han kunne bli låst, ligger på bakken, og ligger i en lås, jeg tror det var Gomi-matchen, Og eneste måte han kan komme seg ut av det på er bare å delge løs på motstanderen. Han greide ikke å ta escape, ikke han, sant? Så han satt fast, det var, jeg mener det var Romina Sato som hadde en heel hook på Joakim fra helvete, og Joakim klarte egentlig bare å måke inn trynet på han karen her, så han var jo ikke, det var ikke noe mer igjen av Romina Sato etterpå, det var et sjokk at Joakim klarte å ta han liksom, for han var jo så helt den andre, han kom jo ned fra, altså entrancen til Sato var... gå fra publikum og nedover med en sånn rød kapp og var den guden, og så står det bare den sykt gærne vikingen inne i ringen der og bare venter på at du skal grisebankere herfra til helvete, og det som skjedde også, han syntes en sjokkbølge gjennom hele Japan, og det er klart hele nå, verden egentlig, for alle fulgte med, alle fulgte med faktisk, det var jo andre tider det, ikke sant, da Pride og Dream, jeg skulle ønske de kunne komme til å få til det der igjen, altså at det blir såpass bra. Jeg synes det var dårlig av UFC å kjøpe opp Pride for å legge den da, det er dårlig stil for dem, var det kanskje eneste riktig, for de skulle jo selge UFC etter hvert, og det fikk de med sinnssyk pris for da, så, og så kjøpte de hele videobiblioteket, tok inn Wanderlei Silva, tok inn Shogun, de tok inn Mirko Krokop, de tok inn alle legendene fra Pride. Quinton Jackson. Ja. Og så har du... Sakuraba fikk dem aldri inn. Nei, han ville ikke til. Og så har du det med at de fikk ikke, når de kjøpte Pride, så fikk ikke han som eide Pride, han fikk ikke lov å starte noe nytt event eller noe. Han hadde ti år var han utestengt for å kunne gjøre noe. Karantene, Og når det var ferdig, så var det Ryzen som kom inn etterpå. Ryzen er jo ganske svært, det, med Floyd Mayweather. Ja, så skal jeg prøve å få det inn. Men nå er vi jo, altså, min erfaring med... jeg kom inn i det norske MMA-miljøet ganske tidlig, og det er en ganske kul historie der, altså. Altså i Brasil. Mm. Jeg bare visste om at det var noe som het UFC da. Det var liksom tidlig UFC. Jeg tror gamle TV3 sendte det sent på kvelden. Det var helt sjukt at de sendte det, og det var jo da slåss de uten handsker og greier, og det var sånn svære sumo-brytere som kom inn og skulle slåss mot bokser, og den kanskje slå med svære boksehandsker, han som hadde én handske, husker du handske, som ble tatt ut av Royce Gracie, og så han der Taktarov, han ukraineren, steintøff type, han kom jo ganske, han vant jo masse også, han var dritgod, men han tok jo akkurat som Gracie, tok jo alle uansett, ikke sant, og banket dem, og så jeg var litt fascinert, jeg visste om det da. Og så hadde jeg en kjæreste i Brasil, men det er jo katolsk land, og i Brasil så puler den på motell. Ikke hotell. Motell er jo spesielle pulesteder, ikke sant? Ja, sant. Så da har du egen garasje til hotellrommet, så du bare kjører inn så ingen kan se hvem du har med deg. Og så er trapp rett opp, og så er det bare speil overalt. Og det var liksom fascinerende for på TV-kanalene. Jeg vet ikke om du har vært på sånne moteller, men de viser jo bare to ting. Og det er Valetudo, som betyr da, det er fighting, ikke sant? Valetudo, alt er lov. Alt er lov, Og porno.
Ja. Fy faen. Så vi sitter her på det der pulerommene og liksom, nå skal vi kose oss, på TV-en så er det liksom porno, valetudo, porno, valetudo. Så jeg visste om det, så kom jeg tilbake til Oslo rundt år 2000, og så står det ned på den der fighter-sjappa nede i, hva heter den der, ved Jungstorget. Ja, ja. Vi hadde lokaler der før, ja. 3-4 episoder. Åja. Ja, rett ved siden av fighter-sjappa. Ja, fighter-sjappa. Ja. Så sto det Brasslandsk Utse på Bjølsen. Mm. Så jeg dro opp dit, og da ble jeg kjent med Jon Olav og Joakim og broren Flemming, og det, faen, det var en bra gjeng, altså. Det var spesiell, det var så høyt nivå, og det var så god stemning, og jeg lærte så mye. Jeg husker jeg fikk blomkål, og jeg fikk jo panikk, og gutta sa, nei, bare slapp av, du må ta en sånn der sprøyte inn i øret, og ta det ut, og nei, det forsvant da. Men jeg tjente masse, så det ga meg veldig mye da, så jeg har jo holdt på med det siden egentlig, og jeg har bodd litt forskjellige steder, jeg har alltid hatt behov for å trene det, og nå er det jo jævlig mange som trener det da. Men vi var jo i Japan da, vi var i Nederland, og så Jon Olav gav denne kampen mot han Josh Thompson, var det ikke det heter? Ja, stemmer. Jo, stemmer det. Det var en jævlig bra kamp, og da var det stemning på tribunen da, sånn at han bare svær, gæren brawler, og så bare jeg tar ned, jeg passerer garden, jeg går på mount, jeg slår ned. Ja. Ja, det er konge. Ja. Kongematch. Det er sånn det skal gjøres. Når Jon Olav tok Roger Gracie i ADCC-finalen, det er også et ganske stort øyeblikk for Norge og for Jon Olav og for hele skandinavisk legendarisk. MMA som var under Richard og Richard Bolenius, som er gudfaren for hele dritten. Ikke sant? Mm. Ja. Og dette er jo det er kanskje største øyeblikket, tror jeg, å vinne ADCC i absoluttklassen. Mot Roger Gracie, som liksom har han tapt noen andre kamper enn den? Jeg tror ikke det. Tror ikke jeg, ærlig. Det er helt sykt. Så det er jo virkelig en bra greie han ga. Det er et eller annet i vannet i Norge. Jeg tror det, altså, helt klart. Se på alle legendene vi har produsert, liksom. DNA og vikinger og alt mulig, altså. Ja. Og du vet, før i tiden i Norge, så ga de jo hormonsprøyter til barn som holdt på å vokse for mye i tenårene. Så jeg kjenner jo flere som, liksom, du ligger an til å bli over en 90, eller damen, du blir over en 80. Og legene var veldig sånn, barna dine kommer til å bli mobba. Så vi må gi dem en sprøyte så de ikke vokser seg så høye. Ja. Hun er i Stavås Skistad for eksempel, skiløperen, hun var ute i mediene i fjor og sa at hun fikk det for å stoppe vekst. Men så slutta det med det. Først så skjøvde disse grensene. Det var 1,80, nå var det 1,90 eller 1,85 for kvinner liksom. Og så får du bare tilbud om sprøyte. Men det er ikke sånn før at du må gjøre det. Sånn litt sånn press. Og det har ført til nå at de som er født i sånn 97 cirka, er første generasjonen som har vokst opp uten sånne hormonsprøyter. Og da ser du nå, hvis du ser i fotball nå, alle, bortsett fra Ødegård da, men alle disse store gutta, Sander, Berge og Haaland og sånn, alle er jo over 1,90. 1,94, 1,95. Så det tror jeg vi får mer og mer nå, altså svære, høye karer og kvinner. Vi tillater oss å bli vikinger igjen. Ja, altså jeg tror gjennomsnittshøyden i Norge går jo ganske kraftig opp da. Hvis du tar bort innvandringen da, selvfølgelig, for det er ikke alle de har ikke de genene kanskje. Nei, de fra langt ut i Østen og sånn, som er på en måte 1,50 høy i gjennomsnitt, de drar jo ikke vårt gjennomsnitt opp. Nei, så vi får se da hvordan det går. Men i Japan en gang da, det var ganske spennende. Jeg hadde jo med en jævlig god kamerat, treningskamerat, Tom Gisle, Bellica. Ja. Og det var han som var på berserkbåten da den gikk ned på Sydpolen. Stemmer det, det er derfor jeg har hørt det navnet. Ja, og Tom Gisle, herlig kar, altså, svær bamse. Og vi, da vi trente, først var vi på Bjølsen, og så var vi på Tåsen, hadde gym der, og så ble det frontline. Ja, stemmer. Det var frontline her i dag. Ja. Så dette var liksom før tidlig fighterdager, og da det var jævlig mange som trente, men ikke på langt nær så mange som i dag, ikke sant? I dag trener alle barn gamle og alt. Det er stuereint, ikke sant? Når Margaret Aase er på mesternes mester, og til og med liksom, læreren til barna mine, og en brasiliansk utse, det vet jeg hva er. Ja, alle vet det til slutt, vet du. Ja, det er jo dritbra, egentlig, ikke sant? Og før så var det jo liksom litt sånn kanskje litt sånn lyssky og litt sånn det var ikke så mange som hadde behov for det liksom da. Men det var et dritkult treningsmiljø. Og Tom Gisle, han var sånn, du, drit i gien, drit i disse jævla beltene, vi bare lærer oss alt vi, og så kan vi det. Og jeg likte veldig godt den innstillingen. Og Tom Gisle og jeg, vi var mye på tur sammen i Nederland, og så fighting og i Japan liksom, sammen med Jon Olav blant annet i den hovedkampen han hadde, men også Joakim da, ikke minst. Og det var liksom, hva skal jeg si, jeg husker jeg gikk på, du vet, når du har en sånn gjeng som
med som sånn entourage. Som klikk. Ja, klikk, ja. Mm. Og så ikke alle som kjenner hverandre, men det liksom nordmenn i utlandet, og så alle driver på med fighting på en eller annen måte, og noen jævlig gode, og så det alltid en eller to som litt sånn, som blir med bare. Mm. Og vi hadde med en som visste, han var sånn, hva det heter når det tar jævlig mye rar dop, sånn fanskap. Ja. Det blir sånn, det klikker litt. Steroidemann, eller? Nei, ikke steroid. Han var tynn spjerling. Jeg tror han trente heller. Han bare var med som en venn til en venn. Mm. Han bæda helt ut, altså. Altså skikkelig. Han tok noen dårlig dop. Så vi i Roppongi da, hele gjengen. Jeg tror det har vært kamp den kvelden. Og jeg tror jo Nordav var det som gikk og vant. Eller så var det Joakim, jeg husker ikke helt. Og Roppongi er jo red light district i Tokyo, ikke sant? Ja. Og så ser jeg han litt dårlig. Vi endte på sånn utested med noe lokale sånne yakuza-folk. Folk, mafia, ja. Og i Japan så er de ikke noe svære, de er jo tynne, men de har kjempesvære lommebøker. Ja, det har de også sikkert midler til å fjerne deg uten at noen vet hvor bleier er, hvis de vil. Men så er det et gammelt krigersamfunn, og det er ansikt, det er jo jævlig viktig, ikke sant? Så alle var litt vikinger, og der møtes vi også den gamle samurai-kulturen og vikingkulturen, og da oppfører vi oss som vikinger. Og jeg tror da Jon Olav hadde gått kamp, det var Jon Olav, ja, og så tar jeg med han her karen ut senere på kvelden. Vi går og tar en luftertur. Og så står vi på gata utenfor det stedet. Her kommer vi inn på Tom Gisle. Så kommer det da en kanadier og en amerikaner kledd helt i hvitt. Ser litt sånn idiotisk ut egentlig. De har med seg en japansk dame som også er kledd i hvitt. Så liksom, der går de tre midt i Roppongi. Masse folk som går forbi og sånn. Så jeg er litt sånn i humør da. Så jeg stopper dem og liksom, hvorfor er dere i hvitt da liksom? Og så prater vi litt og ja. Og så tar han den lille spjælingen, dopøa. Han nikker til han ene amerikaneren, tror jeg. Midt på nesa brekker nesa hans. Og han går rett ned for telling. Og alle liksom, hva faen skjedde nå liksom? Det er helt sånn ut av det blå. Og han er helt wasted. Og karen ligger nede og blod overalt og greier da. Og han kanadieren, han kicker jo helt og bare, you fucker, skriker han da. Og hopper på han og begynner å slå og brekke kravebeina hans. Ja, så på. Og så står jeg der og tenker, fuck, skal vi se, nå må jeg gjøre noe riktig her. Fordi dette her... Det kommer til å ta, liksom. Ja, og så det kan ikke komme til at vi, gjengen til Jon Olav, slåss på byen. Det er et dårlig ansikt for Jon Olav, ikke sant? Ja. Så jeg tar jo og kaster vekk han der som river og slår. Og så tar jeg med han som har vondt i kragebeinet og rundt hjørnet. Og så skal jeg sette ned en drosje. Mm. Og han har så vondt i skuldra, setter seg ned der og bare... Og så sier jeg, hvorfor gjorde du det der da? Han var så jævlig støgg, sa han. Så jeg var tulling, altså. Jeg skjønner ingenting sant, når vi er den gjengen som vi er. Så kom han løpende etter han som kameraten, da, og skulle banke han da, mer. Og jeg går bort til den og sier, sorry, du får ikke. Ja, men du så han. Jeg så det, og vi håndterer det. Mm. Ok, vi er svensker, dette fikser vi. Ja. Jeg sa vi var svensker da. Jeg liker greit, så ikke nordmenn får dårlig rykte også. Ja, ikke sant. Men de var jo jævlig hyggelige, disse tre da. Så jeg følte det var en jævlig kjip situasjon. Mm. Så får jeg han en drosje, og så gjør jeg en tabbe. Jeg bestemmer meg for å gå tilbake, og jeg følte meg litt om på jeg også da, kanskje. Så jeg bestemmer meg for å gå tilbake, og jeg var jo litt ufin mot han som hadde lyst til å slå han. Jeg tok han og, liksom, og sa, du får ikke lov, han hadde lyst til å slå meg også, men det fikk han ikke lov til heller. Mm. Og jeg slår jo ikke, så jeg hadde lyst til å gå tilbake bare for å si unnskyld for det der, og kanskje spe på litt med de svenske greiene, mm. liksom, på den dekkhistorien da. Og, så i det jeg går tilbake, så er det masse folk rundt dem. Og han karen har kommet seg opp da, han har fått en liten plaster på nesa, og så går jeg liksom, tar meg gjennom folkemengden og inn til disse i hvitt da. Og så skal jeg liksom si, how is it going og sånn da. Og så hører jeg, you fucker! Og nå hopper han på meg da, nei. Og begynner å svinge. Og jeg holder den på avstand og tenker, faen, nå kan jeg i hvert fall ikke slå. Nei. For da kommer alle til å jumpe meg. Så jeg holder den litt på avstand, og han kommer da og svinger i ene slag etter andre. Jeg tenker, faen, skal jeg legge den i bakken? Eller hva skal jeg gjøre liksom, og så plutselig ut av ingenting, så kommer jeg helt sikkert 40 eller 50 rødkledde mennesker, kledde røde jakker, og bare hopper på oss alle og legger meg en skikkelig lås, sånn Nikki og fra Aikido og greier, og så jeg sitter her på knærne, og så har jeg da, jeg vet ikke, kanskje det var 20 da, 20-30 rødkledde mennesker rundt meg, og lurer på hva faen er dette for noe, og det er jo da sånne natteravner. Nei. Og de har jo lov til å legge folk i bakken. Japan, ja, Japan, ja. Sykt. Og akkurat da så kommer Tom Gisle ut med gjengen da, fra utestedet, og ser meg, og jeg hører liksom, Stula! Og så skal han til å løpe og bare
engage, ikke sant? Og jeg var sånn, slapp av, det helt ok, det natteravner, sier jeg. Helt sykt, altså. Jævla syke natteravner i forhold til Norge, da. Norge sine natteravner er jo jævla veike i forhold, da. Ja, natteravner, stepper opp. og vi prøvde, vi greide å komme unna. Vi kom hjem til hotellet midt på natten, og vi drakk jo videre utover natten. Og så prøvde de, vi var ganske veist da, men da vi kom tilbake til resepsjonen, og da merket vi at de prøvde å lure oss, da. Lurte på om vi var til Roppongi. Altså, de hadde åpenbart snakket med politiet. Ja. Så Tom Gisle, han levde etter prinsippet at du skal jo være klar i huet selv om du aldri er så full. Så han bare, fy faen, Sturla, hører du det? De prøver å sette oss i den fjellet nå. Hører du det, eller? Mm. Og så vi bare, nei, not Roppongi, we was another place, bla bla. Ikke sant? Mm. Så vi kom unna med det og redda kvelden. Og de dagene her var jo litt spesielle, for vi bodde på utøverhotellet da. Så øksemorderen, Vandole Silva, jeg snakket jo litt portugisisk siden jeg bodde i Brasil. Ja, så, ja, ikke sant? Og, så vi snakket masse sammen da, fordi alle var jo jetlagd. Så de var jo våkne på natta da. Ja. Så jeg fikk jo snakke med Mark Coleman og høre hvordan han syntes det var å være fighter. Og han har to døtter hjemme og har ikke penger i det helt tatt og tjener ingenting på UFC og... Faen, det var kjipt liv å høre om, altså. Han sliter skikkelig enda. Ja, han gjør det. Han har ødelagt hofta si, og den operasjonen var visst $300,000 eller noe sånt, og han måtte ha masse sånn kronerulling på nettet for å klare det. Nei, the godfather of ground and pound. Ja, har du sett hvor gammel han ser ut nå? Ja, jeg sjekket ut i går, faktisk. Han ser ut som seriøst 70-80 år, men så mange år med steroider og kan jo få deg til å se gammel ut. Og det var på Pride-eventet, hvor Jon Olav gikk kamp. Stemmer det. Da gikk jo Mark Coleman mot han brasilianeren og brakk på en kragebein eller sånt. Han brakk Shogun. Han tok seg mot med armen i en takedown, og så brakk han skulderen. Og da raged Mark Coleman så sykt og begynte å sparke ned og sånn. Ja, for han trodde han holdt på å vinne, ikke sant? Han var så, roid rage, som du sier, ikke road rage. Ja. At han stoppet jo ikke, for han bare ventet på at dommeren skulle komme. Men plutselig så kom jo hele teamet, brasilianerne, inn i ringen, ikke sant? Vandre, bare, Silva. De ble så sinne, og det var spenning, altså, på hotellet. De bråket sånn, jo litt på bakrommet. Ja, så vi lurte på hvordan det blir på hotellet da, når det blir mer. For alle var jo sammen, og vi spiste på samme sted og greier da. Feder var jo der også, ikke sant? Ja. Spesielt å være denne Feder i de kampene. Tider. Ja, det var tider, altså. Ja, det var faen meg tider, altså. Feder, altså. Hvor mer i verden er det du har vært da? Husker du sånn cirka hvor du har vært en sånn i huet ditt, eller? Ja, altså jeg gjorde det. Er det noen steder du ikke har vært? jeg har jo reist mye som backpacker i et par år også, men det var jo mest for å finne meg selv og liksom hva jeg skal drive med i livet. Europa, eller? Nei, da var jeg jorda rundt et par ganger. Seilt over Atlanterhavet, blant annet, i Arken. Så det er jo morsomt det også. Men det er jeg går for gode opplevelser da. Og i Kazakhstan for eksempel er det jo ganske syke tilstander. Det er også en krigkultur. Og de er jo faktisk i slekt med oss da. Altså, alle nordmenn har masse slekt der, som jeg sa, men over halvparten har i rett farslinje, så går det rett tilbake til Sentralasia. Går han til å ta en blodprøve av meg nå, og så sammenligner vi det med et land nede i Kazakhstan, og så finner familie? Ja, finner likheter. Ja, men er ikke det dere har gjort da? Jo, det er det vi holder på med. Så det er jo tilbake til bronsealderen. Mm. Men det samfunnet de kom med, disse indoeuropeerne, som kom inn i Europa, de tok jo bare overalt. Det var de som ble grekerne og romerike og germanerne og kelterne. Mm. Det var de som kom med det. De kom med klassesamfunnet, de kom med språket som ble norsk og russisk og tysk og... Alt har vi jo derfra. Det er jo helt sykt. Men selv i dag så har de sånn krigementalitet. Mm. Og vi har egentlig ganske mye til felles med dem. Altså det er ganske kult. Men du, det var en ting jeg skulle si om Tom Gisle, forresten. Ja, han kjør på. Han deva jo, ikke sant? Er dere sånne som kan tro på drømmer? Jeg er jo ikke det. Ja, du, jeg drømmer noe helt sykt om dagen, så jeg tror det er drømmer. Mutteren er litt sånn overtroisk spådame, så hun kan tyde drømmene mine. Ja, for jeg savnet jo han deva jo på Sydpolen, ikke sant? Gikk ned med skipet med to andre, og de skulle lage flott, fin ny beskjerksesong i Jarl Andøy. Og så var det jævlig trist da, men vi visste ikke hva som skjedde. Og jeg snakket litt med han der superen, for han var jo også med på beskjerkebåten på noen av disse turene. Ja, stemmer det. Ja, og han likte også Tom Gisle jævlig godt, så vi snakket litt sammen, og liksom, vi må finne ut hva som har skjedd, vi må snakke litt med Jarl og prøve. Og så ble vi litt sånn kjent, superen og jeg, og ett år senere, så er Jarle på vei ned inn i denne McMurdo Bay, en svær sånn bukt, hvor han skal inn for å finne båten, eller finne hva som har skjedd. Ja. For det var jævlig rart, liksom, det var et jordskjelv sammen med barn på New Zealand, hadde det noe med saken å gjøre?
tre timer unna liksom. Og så var det skikkelig uvær også. Ja, skikkelig. Og så holdt på å fryse inn hele McMurdo Bay, altså for vinteren da, de hadde en uke igjen eller bare noen dager igjen, og så var det storm. Så det var liksom veldig mye rart der da. Mm. Og så savnet jeg Tom Gisle veldig altså. Jeg hadde noen syke drømmer og greier altså. Men så har jeg en sånn sinnssyk drøm. Og jeg tror ikke noe sånt i hele tatt. Jeg gjør jo virkelig ikke det altså. Men jeg drømmer at Gisle står over meg, slår meg i trynet. Så, altså, for å få meg til å våkne. Liksom, så jeg ligger liksom halvdød, eller jeg sover, jeg vet ikke hva, men han bare er så jævla sinnet på meg. Han bare rister meg. Liksom, faen Gisle, hvorfor er du så sinnet? Så jeg drømmer. Hva greier liksom? Han kan ikke bare slappe av liksom. Han klasker meg frem og tilbake. Hvor jævla. Det er helt intens drøm. Og så plutselig våkner jeg. Og da har jeg tre tall i hodet. Og jeg vet med en gang at de tre tallene, jeg har seilt med en del, det er GPS-koordinator. Mm. Og det er helt sykt. Det er liksom, ok, nå må jeg sette meg frem PC-en, så taster den, så ser jeg hvor i verden dette her er. Antarktis. Ja, så er det der. Er det det? Det taster inn disse tre tallene. Jeg har det, jeg skal vise det. Så kult. Så sykt. Ja, og så er det faen meg der. Og jeg, hva er det som skjer? Altså, det er helt sykt. Og hvis jeg går inn her nå på mailen min, jeg sender da en mail til Superen, og så sier jeg, helt sykt, se på det her. Jeg har hatt den sykeste drømmen. Kan ikke du bare sende dette ned til Jarle? Og se om han kan liksom stoppe akkurat på de koordinatene der, og se om det er noe. Og det gjorde han ikke da. Det var litt synd. Sikkert litt risikabelt, kanskje? Ja, kanskje. Eller jeg vet ikke hva som skjedde, men han sendte det videre i hvert fall. Men det var syke greier da. Og så jeg tenkte her, 79, 13, 59, se på det her. Og så tok jeg hvor det er. Og dette er den der McMurdo-bok da. Jeg skal ta og vise den til dere som er på YouTube nå, kan se dette her om to sekunder. Jeg skal bare slenge det foran kamera her. Så det vi ser der da, det er den der bukta, og den er ganske svær. Og der er sånn den linja. Tenk deg, de der tre koordinatene som jeg drømte, eller våkna opp med, kan være hvor som helst på hele jordkloden, ikke sant? Ja. Og så er det akkurat der hvor Jarle Andøy var på vei igjen. Jeg tenkte, faen, er det der? Ganske sjukt, altså. Prøvde sånn Gisle å si noe til meg, eller hva faen? Skal jeg tro på sånne ting? Jeg har ikke peiling, jeg. Altså, jeg vet virkelig ikke. Det er magiske greier, altså. Ja. Men du skal ikke tvile heller på at det er noe som... Mellom himmel og jord, ja, som er mer enn hva vi kan skjønne. Ja, altså jeg er litt sånn agnostisk jeg, til det meste. Altså det du ikke vet, det kan du kanskje ikke finne ut av. Så hvorfor tenke på det? Mm. Men av og til så dukker det opp sånne sprø ting. Da, liksom, men det er mange ganger du bare ikke er... At det er helt sykt at det går an, ja. Sånn som det du forteller der. Ja, er, at du får svar på ting i en drøm, og så stemmer det for eksempel, eller at du får en koordinat for eksempel. Ja, jeg har sagt til mutteren hva jeg har drømt og litt sånne ting. For eksempel at du er i skogen, at du sitter inntil et tre, men det er noen som er... Det er noen som går rundt deg. Altså, ja. Det er masse sånne ting. Det er uendelig med ting, og mutteren har forklart meg masse sånne syke ting etterpå. Og så har det plutselig sånn, ja, nei, det er noen som prøver å få tak i deg, som ikke har fått tak i deg på lenge og sånne ting. Og så plutselig så bare får en telefon helt ut av det blå, liksom. Så bare, ok, hei, jeg har prøvd å få tak i deg i to år. Og det skjer da liksom tre dager etter at jeg snakket med mutteren. Så, sånne ting som du tror egentlig ikke på det, men så tror du kanskje litt på det likevel, men så er det så fjernt at, kan det stemme, liksom? Så det at du har fått koordinaten og sånt der, sånn, det vil jo si at det er jo han som har stått og pratet med deg, tenker jeg. Ja, jeg vet ikke, faen, men det var jo for så vidt hyggelig også å ha nærkontakt med han, selv om han drev å banke meg. Kanskje han skulle banke de koordinatene inn i hupera eller et eller annet. Det må jo være noe i den gata der. Jeg savner det i hvert fall, altså. Shoutout til Gisle. Ja. God bomse. Har du noen planer nå? Skal du på noen ekspedisjoner nå? Er det noe? Ja, du, vi har jo tatt opp sesong 1 og 2 av denne TV-serien. Swedish Dicks? Ja, eller ikke den da, men American Runestones kan hete da. Ok, ok. Swedish Dicks var det forrige han gjorde, okay. Ikke med meg. Jeg har jo Norwegian Dick. Ok, det er bra. men Gå ikke rundt med en svensk i buksa i Norge, da. Nei, det er ikke bra. Nei, så vi får svar fra Viaplay nå hvert øyeblikk om det blir en sesong 3. Og da skal den ta utgangspunkt til en ny forskningsekspedisjon som vi skal gjøre til høsten. Da skal vi reise langs kysten av Amerika. Skal vi finne med helt ny teknologi. Skal vi finne den vikingbosetningen som Helge Ingstad ikke fant.
For den lille på Lonesans Meadows, mm. det, der vet jo vikingene var i Kanada. Mm. Men det var jo bare siste stopp, mens de ventet på godt vær, så de kunne seile de 5 dagene de tok tilbake til Grønland. Ja. Så det er klart at de måtte ha et sånt stoppested. Så det vet vi, og vi vet at vi er lenger sør. Ja. Og jeg har 7 steder. I fjor var vi på 1 i denne TV-serien, så det kan jeg ikke si så mye om, egentlig. Det er ikke lov til. Men det er jævlig spennende, faktisk. Det blir helt rått å følge med på det der, altså. Ja, så sesong 3, da skal vi prøve de 6 andre stedene, og se om vi finner spor etter vikinger med helt ny teknologi, og det er enklere enn på lenge å finne det ut, faktisk. Ja. Så vi skal prøve til høsten. Faen meg jævlig spennende, altså. Ja, jeg er keen på å ta en blodprøve og sjekke om du kan finne noen familiemedlemmer eller annet sted, for jeg har veldig liten familie. Ja, men jeg synes du skal gjøre det. Okay. Og hvis du tar Google sin, da, eller det er ikke Google, det er 23andMe, stiftet kona til en av Google-grunnerne, så det er ganske nær Google, da. Men allikevel, hvis du tar det, så får du sånn helsetest, og så får du sjekke hvor mye neandertaler du har i deg. Øy! Jeg har 4%, jeg er ganske stolt av det. Det er ikke mange som har så mye, altså. Også, det er kjedelig hvis man får 100 på den, da. Ja, da er det liksom... Før eller siden så dykker du opp igjen. Ja. Men også hvis du skal være et dame, så tilbyr du sånn dobbelt helsetest, så du kan sjekke om det passer genetisk. Det er litt sketchy. Men hvorfor ikke? Ja. Nei, det er magisk. Hvor er det folk kan følge deg på sosiale medier? Da? Er du på noen sånne med sosiale medier? Ja, vet du hva? Jeg prøver å leve litt sånn i nuet, og jeg synes det er så mye dopamin, og du må drive og sjekke om du har fått likes. Så jeg er ikke noen sånn Instagram eller Snap-konge. Men på YouTube så har jeg en liten Viking Stories. Heter den YouTube-kanalen. Viking Stories. Ja, YouTube-kanalen. Gå inn der, gutta. Abonner på Viking Stories på YouTube. Ja, der er en del. Og det er også ikke bare om vikinger. Det er om vikinger i moderne Skandinavia. Mm. Hva det vil si å ha litt vikingmentalitet. Ja. Og det kan jo sikkert være overleit å kanskje gjenkjenne for de som har litt sånn... litt sånn i seg. Ja, jeg tror det, altså. Ja. Jeg tror jeg har litt sånn. Ja. For dere andre som har litt i dere, så kan dere også følge mannegruppa Ottar på YouTube, selvfølgelig. Trykk på abonner-knappen, altså. Ikke bare se på videoen. Ja, ja. Det er skikkelig gøy å gjøre. Og ikke det at det er noe gærent til å være gøy, men ja, du skjønner hva jeg mener. Aron, hvor følger vi deg da? Det er på Instagram på Aron Iron Fist Jansen, eller så er det på mannegruppa Otar med 1T på Snap, altså mannegruppa Otar, og den tar helt av om dagen. Jeg tror jeg har 173.000 som er inne hver dag å se på. Nydelig da. Jeg har til sammen 817.000 nå av den måneden her. Shit. Kanskje jeg skal begynne med Instagram-greiene også. Tror du må begynne med det, Snap på Insta. Jeg er også på Instagram, jeg er på alfakrøll Kai Eriksen, Kai med Y, Eriksen med K og 2 S-er. Og så er mannegruppa på Instagram, det er alfakrøll mannegruppa. Og så er mannegruppa på mannegruppa8ar.com på internett. Og så er vi selvfølgelig på Spotify og iTunes på mannegruppa8ar. Der må du trykke på abonner. Det holder ikke å bare høre på en podcast der og der, du må høre alle. Ja. Ellers kan du suge ballet. Nå er vi over 100 episoder, så det må bare... Det har man mange timer å ta igjen, de som ikke har hørt på dette. Jeg er 101, ja. Ja, du er 101. 101, etter Hank. Ja, det er store sko å fylle. Det er å hoppe etter Virkola, er ikke det de sier? Herlig. Eller pule etter Rocco. Whatever you prefer. Begge deler er tøft, da. Nei, da, men da har vi holdt på i halvannen time, så jeg lurer på om vi skal ta oss og runde av der, men når vi runder av, så har vi jo alltid et sånn Ottar-brøl som vi runder av med. Ja, ja, ok. Har du fått med deg det? Nei, det er veldig enkelt. Vi teller bare rett og slett ned 4, 3, 2, 1, og så roper vi Ottar i kor, og så kommer outro-melodien, og så er vi egentlig i boks. Koselig. Er vi klare for det? Jeg er klar. Alt er klar. Ok, da teller vi ned. 4, 3, 2, 1. Ottar! Mannegruppa Ottar. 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 Mannegruppa Ottar.